nå sitter jeg og Sigbert på en bokkafé, faktisk. Og veldig sofistikert å lese bøker. Ja. Leser veldig sofistikerte bøker. Og drikker veldig sofistikert kaffe. Sikkert en drikker egentlig sjokolade, men vi later som en drikker kaffe. Men ikke si det på noen, ok? Nei. Og så spiser vi sjokoladekake. Veldig sofistikert sjokoladekake. Mm. Veldig varm. Jeg leser denne her. Veldig bra bok. Veldig sofistikert. Jeg leser haikeren, den jeg faktisk liksom. Hvis du lurer på hvorfor vi ser så bleke ut etter å ha vært her i 2,5 måneder, så det er bare lyset. Mm. Vi sitter under en hvit parasol, så det skinner hvitt lys ned på oss, og gjør at vi ser veldig bleke ut. Men vi er ikke det. Nei, vi er veldig, veldig brune. Veldig. Ja. Nei, ja. I går hadde vi også en veldig sofistikert kveld. På et veldig sofistikert skip. For å se på en veldig sofistikert måne. Den var full veldig, i går. Veldig full måne. Veldig. Månen var så drita i går at det var ikke. Det er faktisk veldig koselig. Vi var faktisk på The Beach. Ja, det var vi. Vi har laget forresten veldig mange videoblogger, men så er det et eller annet som skjer når vi skal legge det ut, så det går ikke, og så klikker vi. Jeg tror kanskje det har noe med at iblant så blir de konvertert til lydfiler. Da kommer de ikke opp i YouTube. Jeg skjønner ikke hvordan de blir konvertert til lydfiler. Det er ikke vi som har gjort det, hvertfall. Går det bra med deg? Jeg fikk et sånt antall. Vi begynte å jobbe på grepen av grus. Sluttet der, flyttet til Pipi. Lever livet på Pipi. Begynte å jobbe på Pipi, på en restaurant, kanskje. Sluttet der. Sluttet der, ha ferie. Og det er herlig. Ferie. Null penger, men ferie. Og lever livet. Veldig sofistikert ferie. I dag så vi koset oss skikkelig, spiser kjellingheten litt der, så var vi med en musikkvideo. Den skulle vi også legge ut, men det glemte vi. Så vi kan jo legge den under her. Linken ligger der. Den ligger der. Der ligger den. Det var litt merkelig å gjøre, for jeg er sammen og spytte. Du spyttet ikke kaffen min. Ok, det var bare på deg. Bare på meg, ja. Ja, men da går det. Kan ikke jeg smake på din veldig gode kaffe? Jo, og den kaffen er god. Var den varm? Nei. Hvorfor er kaffen alltid så veldig mye varmere enn sjokoladen? Ikke sjokolade. Nei, den andre kaffen, mener jeg. I dag skulle vi egentlig på stranden, men vannet er borte, solen er borte. Alle har dratt i Koh Phangan, vet dere, for det er jo fullmannefest her nå. Ja, og så har de tatt med seg vannet og solen. Men månen hadde de glemt, ja. Så det var sikkert ikke så stor fullmånefest der. Nei. Vi hadde fullmånefest på båten. Mm. Så noe fikk vi da. Satt inn på H.C. Andersen Hotel. H.C. Andersen. Veldig sofistikert. Veldig sofistikert. Det er et forfatterhotell. Nei. H.C. Andersen, han var... Forfatter. Var det han var? Han var i hvert fall norsk. Dansk. Eller så var han dansk. Men jeg tror han var dansk-norsk. Han var sikkert... Han bodde i Norge. Han bodde i Norge, hvertfall. Han var dansk. Ellers så var han norsk og bodde i Danmark. Det har jeg litt uvisst. Nei, for han bodde i Norge. Ok, da var han dansk. Ja. Så har vi gått ut av hotellrommet nå, fordi aircondition har bestemt seg for... Den er klikket. Og, ja, klikket. Den bare piper hele tiden og skrur seg av og på. Vi holder på å fryse, så vi måtte ut. Ja. Og
så har jeg forresten tatt ut hair extensionene mine. Så håret mitt så veldig fint for tiden. Kort og fint. Altså, jeg har ikke børstet hår mitt. Ja. Har du ikke det? Nei, altså. Du kunne lurt dem der, altså. Ja, kunne det. Det veldig deilig å ikke ha extension. Det som litt spesielt her, at jenteguttene, vi må si det på norsk, fordi hvis ikke så kan det være noen høre hva vi sier. Hva skal vi si, ladyboys? De har ikke kledd seg ut her. De bare liksom, det langt hår, ikke noe sminke, nappte øynbyn og pupper, liksom. Så det sånn der, skal du ikke prøve å kle deg ut som en jente, eller skal du bare se ut som en jente? Jeg tror kanskje at det egentlig gutter som vil være gutter, men så har mammaen dem. Den? Det tror du ikke, for det var den som lærte oss. Nei, nei. Der har jeg finnet på helt av meg selv. Nei. Jo, jo. Hvem var det? Det var, det var noen som sa at de... Altså, mammaen deres vil at barna sine skal være horer, så, selv om de gutter. Så da gir de dem masse tabletter og sånn, sånn at de får pupper og sånn. Jeg vet ikke. Ja, sånne jentetabletter. Da de er små, sånn at de blir jente. Så de har liksom ikke noe valg, ikke sant? Nei, og så vil de sikkert ikke være. Sikkert alle de jenteguttene vi ser her har sikkert rømt fra Patong. Ja. De er flyktninger sånn som oss. Etterslettninger sånn som oss. Mm. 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 Merkelig at de... Nei, for de har jo fått jenter nå. Ja. Ja. Glem det. Veldig annerledes kultur her enn hjemme i Norge. Ja. Altså, jeg vet at mamma ikke vil at jeg skal være en hore, liksom. Ja, det vet jeg jo. Altså, at min mamma... Nei, det går faktisk ikke bra med meg. Nei, det går ikke så bra i dag. Jeg tok nemlig bakhustabletter, og jeg ble så fyllesyk. Og de skal jo hjelpe mot fyllesyke, så det var jo... Jeg føler at jeg ligner på en løve. Nå gjør jeg det? Nei. Nei? Ikke sant, du ligner på Tommy og Tigern. Jeg ligner på Tommy og Tigern, jeg ligner på Snusbrett. Ja, og så ligner hun på Dennis. Han Dennis, vet dere. Dennis? Dennis. Åh, han er morsom. Ligner på Dennis? Vi ligner på Dennis. Men ikke når det smiler sånn. Nå ligner det på Dennis. Ah, det ligner det på Dennis. Det min kaffe, altså. Kan ikke du gå og hente litt sukker? Kan jeg gå og hente sukker? Kan ikke det? Ja, og hente sukker. Hvertfall. Ok. Nå er den kapsen her på, altså. Veldig fin på hårkortiden, jeg vet det. Vi skal gå til. Isabella har til og med tatt striper i håret. Ja, oransje striper. Hun bare, det er mote her nede, skjønner dere. Jeg har ikke våget å ta det stegen da. Nei, hun har fått litt grønne striper da. Ja. Ser du? Ja, det synes ikke det veldig godt, men det, for det synes veldig godt i virkeligheten da. Mm. Oransje striper. Mm. Det det som kult nå. Mm. Vi spør om de trenger hjelp. Det ser litt lost ut. Men dykkerne hjelper dem. Ja. Vi er jo ikke så gode til å forklare retninger og sånn. Nei. I sted så var det en fransk som spurte om meg igjen. Og Sigrun bare, yeah, I was there. Og hun bare, yeah, I'll just ask on the way. Nei, du sa det ikke. Jo. Sa hun det? Ja. Oi. Så pinlig. Jeg sa jo bort der og ned. Ja, jeg bare, ja, jeg bare spør på veien da. Kanskje du skulle vise denne veien da? Kanskje det? Mm, hvis du er så jævlig mye bedre. Ja, ja, ja. Tørr kake. Ah, det er min kake. Det er min kake. Er det min kake, snille? Vi skal svømme med haier. Ja! Mm. Åh, det blir så gøy. Det blir koselig. Klappe haier. Mm. Så ta dem igjen. Det var litt å ta i. Kanskje jeg tok den litt langt. Dro den litt langt der, ja. Gjorde kanskje det. Så kjøpte vi en bjellesmykker. Ja, og jeg har kjøpt meg med bjelle på. Ja, for at vi ikke skal miste henne. For at vi ikke skal miste hverandre. Og så har jeg kjøpt en... Det er en fot der, Isabel. Ja. Du ser den. Jeg har kjøpt. Peace out, liksom. Mm. Og så hvis jeg snur den,
Ikke fot. Kaffen, men. Vi har lært en ting, da. Vi har sett litt mye på YouTube i siste. Mm-hmm. Og så har vi lært hvordan vi skal skremme bort gutter. Gutter vi ikke liker. Mm-hmm. Og da skal vi bare gi dem et veldig spesielt blikk. Og her er blikket. Ja, det ser jeg. Det skremte bort folk allerede. Det var litt pinlig. Det var faktisk litt flaut. Okay.